I kveld skal vi hylle en mann som har vært Mister OFK siden omtrent begynte å gå. Det er, som dere sikkert skjønner, nummer 7, Mister OFK 7. Han har gitt seg nå. 7, en ekte Ålesunds gutt. 7, nå er det slutt. 7, i oransje og blå. 7, med hjertet utenpå. 7, til evig tid. 7, og derfor synger vi kun én Trond Fredriksen, kun én Trond Fredriksen, kun én Trond Fredriksen, kun én Trond Fredriksen. Derfor synger vi nummer 7 i oransje og blå. 7, med hjertet utenfor. 7, til evig tid. 7, derfor synger vi. Skal vi synge mer for Trond? Skal vi synge mer? Er vi klare? Er vi klare? Ja. 1, 2, 3. Kun én Trond Fredriksen. Kun én Trond Fredriksen. No.
Brixen, kun en dronning. Skikkelig farvel fotballmessig, men Trond, hva vil du si til dette her? Jeg må bare si, jeg setter utrolig stor pris på alt vi har fått til i lag. Måten dere har både støttet og... Trond, du har skapt mange herlige øyeblikk for AFK, du har vært med på alt. Hva, kan du trekke fram noe av det største tingene? Jeg vil jo si at det vi oppnådde i 2002 mot Sandefjord. Det for meg starten på noe stort. Og derfor vil jeg rangere det faktisk over det vi gjorde i cupfinalen. Trond, vi kommer til å se mye mer enn deg. Har du noen siste ord her, Igre? Jeg vil si tusen takk til dere alle. Dere har vært en ufattelig stor støtte for meg. Dere skal ikke dø, jeg skal faktisk leve videre. Jeg har blitt fotballpensjonist. Men jeg vil rette stort takk til dere alle. Pluss at stormen står mitt hjerte veldig nært. Dere har betytt mye for meg, og det håper jeg at jeg har vist igjen for dere. Jeg har skapt mange gode minner i lag. Så vil jeg selvfølgelig takke gutta boys som har laget en minnerik kveld for meg. Jeg vil sende en stor hilsen til Japan og Antor. Som har delt rommet med i veldig mange år. Alle de årene så har vi kanskje det samme snakket en dag. Men det betyr ikke så mye. Vi har hatt det veldig artig i laget, Antor, og veldig mange andre selvfølgelig. Amund, Herman og veldig mange andre. Og helt til slutt så vil jeg si en stor takk til Cecilie. Som har...
som har støttet meg både i motgang og i medgang, som betyr ufattelig mye for meg. Og som Karin Haagensen sa til meg, jeg har vært veldig heldig med damer, jeg slipper å skifte henne ut. Så tusen takk for meg. Det har vært en fornøyelse å være sammen med dere. Så takk for meg også. Jeg har et lite ønske før jeg går herfra. Det er at vi får høre det en gang til. Tusen takk for meg. Trond Fredriksen, kun en. Trond Fredriksen, kun en. Fantastisk publikum. Tusen hjertelig takk. Nils Harald, Jan Gunnar, Atle, Stig, Stormen. Og Rostock i kveld. Vi skal ha en fantastisk kickoff videre. Bare vær med, come on! Lykke til i 2011.